Det ble jo da opplyst at denne karen var paranoid, og at han kanskje har vrangforestillinger da, i forhold til hva slags bilde han har i hodet sitt, opp mot hva som reelt. Det kan være ganske skummelt hvis han tror at vi kommer der og noen svære, stygge demoner, som da helt reelt for han, så det klart at han vil bli veldig redd og kanskje forsvare seg da, for å eksemplifisere det. Det betyr at vi da må være veldig på vakt. Nei, men da er vi er rett rundt hjørnet nå, så ser vi det. Ja, vi vil se dere når dere kommer. Ja, greit. Ja. Hei. Vi må være på kontroll på hendene, da. Kontroll på hendene, så visiterer han. Å, jækla, det regnte nå, da. Hva er det? Og jeg forstod det slik at det var blitt fratatt av en kniv, men at han kunne ha flere, det var de usikre på. Det betyr at han kan jo ha skjult en kniv på kroppen når vi kommer, og vi må ha veldig fokus på å få kontroll på han og hendene hans. Vi skal bare sjekke at ikke du har noe. Hva med kniver, da? Ja, ja. Kjempefint. Jeg har ikke truffet deg før, skjønner du. Veldig og det regnte. Det var ikke sånn å stige opp i den. Øksa det, ja. Ja, det var en liten øks. Sånn. Okay. Han er meddelsom. Han snakker tilbake. Han svarer på spørsmål. Nei, du skjønner at vi må sjekke litt. Ja, vi trenger noen sjanser, vet du. Plutselig så kan vi møte en som er litt slem. Og da vi gjør jobben vår. Ja, det er bra. Skal vi ha håndjern på det? Ja, ok. Det greit. Han uttrykker selv at han gjerne vil ha håndjern på. Og det en løs og grei tone, og vi oppfatter han som, ja, som grei å ha med å gjøre. Samtidig så vet vi jo aldri hvordan ting kan utvikle seg. Og hvis han gjerne vil ha jern på seg, så kan det være en trygghet for han, og vi velger da å sette på en håndjern. Nå sitter jeg sammen bak med deg. Ja, men greit. Ja, kjempefint. Fint. Ja. I politibilen så velger vi å sitte bak med de vi transporterer. Det er rett og slett for å ha kontroll over de og se til at alt står greit til bak deg. Irriterende med denne vindusvisker. Som melder hver gang den slår til siden. Når først har merket lyden, vet du, så... Ja, du får løpe mellom regndråpene. Ja. Hei. Han la hendene rett på ryggen, sa han. Ja, ja. Han vil ha håndjern på. Det med håndjern, det kan vi ta av nå, kan vi ikke det? De må vi ta av. Det er tusen bedre. Nå er du i trygge hendene, vet du. Ja, fint. Ha det da. Ha det.